Erstatningsregler i Linkpilot. Av og til klarer ikke Linkpilot å gi riktig forslag i stavekontrollen. I slike tilfeller kan man lage en erstatningsregel for det ordet som har blitt feilstavet. Erstatningsregel kan lages på to måter. Den ene måten er som følger. Still musepekeren i ordet som er feilstavet og legg til erstatningsregel direkte. Dersom ordet du skal erstatte med ikke finnes i ordlista fra før, kan du legge det til. Det nye erstatningsordet og selve erstatningsregelen ligger nå under valg, ordliste og brukerord. Der finner vi erstatningsordet sheepdog. Erstatningsregelen ligger under erstatningsregler. Det er også mulig å legge til erstatningsregler direkte under erstatningsregler. Klikk på pluss, skriv inn feilstavinga, og deretter det korrekt stava ordet. Collie. Collie. Her ser vi en tredje erstatningsregel som blir lagt til ved å gå inn på valg, ordliste, erstatningsregel og klikk på plusstegnet. Skriv inn feilstavinga og deretter det korrekt stava ordet. På denne måten blir Linkpilot sin stavekontroll litt kraftigere for brukeren. Apport.